å sikre at fisken ble omsluttet av olje, tomatsaus eller andre smaksauser, ble sausene fylt i boksen i to omganger. Først i bunnen før nedlegging, deretter etterpåfylling. Se her. Så ble lokket lagt på. Den første metoden var å bruke en spesiallagt dause for oljepåfylling. Etter hvert var det maskiner som overtok. Det var pumper som kunne fylle olje på flere bokser samtidig.